스컬퍼의 로맨틱! 왜 kan ingen svare på spørsmålet vårt? Fortell meg, diverse! Hva meningen med livet? Ute kjapt, jeg tror noen trenger et kosmisk svar. La oss forklare meningen med hans ynkelige eksistens i form av en koselig sang. Og en, to, tre! Når du tror du har et problem og ditt liv er fullt av tvil, husk at i det store og hele betyr du ingenting. For deg ser nok et blad lid ut. For en haug er skikkelig stort, det er hardt å være en ting. Så litt tilbyr litt perspektiv. Du tror det ikke er noe større enn den planeten du kaller jorda. Men i forhold til oss så er jo Neptun ganske bola. Slappa! Så når du tror du har et problem og ditt liv er fullt av tvil, husk at i det store og hele betyr du ingenting. Men solen gjør oss alle små, for han er størst av alle nå. Men det er bare solsystemet, større ting enn det finnes også. Melkeveien, galaksen, og ikke glem universet. Det er bare de vi kjenner til, de er store i forhold til deg. Du er en bitteliten partikkel, irrelevant for flest. På baksiden av den steinen er du en ussel liten flekk. Ditt liv kan være et århundre eller korte ned på tid. For her er 100 år, en pip, et knips eller et blink, ja. Så når du tror du har et problem og ditt liv er fullt av tvil, husk at i det store og hele bitte lille minimale litte granne kjedelige, så utrolig døde kjempe meningsløse helt ubrukelig liv betyr ingenting! Vi beveger oss! Se! Dere har ankommet sektor 1146, øst i sentrum City. Wow! Jeg vet det. Så, hva gjør vi nå da? Jeg aner ikke, vennen min. Kretsel? Wow! Disse greiene er vanskelig å styre. Jeg vet at svaret kommer snart. Vær så snill. Hei, romkar. Pappa? Dette er helt sykt, Finn. Hva gjør du her ute? Jeg flyter til min grav. Skynd deg, redd meg. Kan ikke, kompis. Denne greia gjør som du vil. Tuller du nå, eller? Nei, det er sant. Se, hei. Redd den fyren der. Ser du? Jeg bare flyr tilfeldig rundt. Det er ikke tilfeldig. Jeg koblet intensjonen min til universet. Hva sa? Vent. Jeg har en idé. Hva har du? Her. Ta tak i denne her. Det går bra. Du har på deg handsker. Ja. Går det bra? Ja. Takk, pappa. Takk, univers. Kapteinslogg. 4-1-1-4-3-2-1-1-1-4-3-4-4. Hvorfor er dere kledd som boms? Vi er kjekke romrebeller, dude. Det stemmer. Det moralske kompasset vårt peker ikke helt nordover, men vi gjør det rett når tida kommer. Nå, la oss komme oss på vårt superkule romeventyr. Med lasersverdene og de magiske romtrollmennene. Hei, du! Dette er ikke et sånt romeventyr. Dette er en saktegående, tankevekkende reise gjennom kosmos. Hei, du! Hva skal det vekke tankene våre for? Den andre typen romeventyr høres mye morsommere ut. Det er de, men de er for spennende for meg, som jeg lærte i en galakse ikke så langt unna. Nei! Jeg kan ikke tro at ingen treffer meg! Jeg som er så treg og utilpass!
Siden da har jeg foretrukket at romeventyrene mine er rolige, ordentlige og følger strenge regler. Bare du kan gjøre romutforskning. Kjedelig. Tusen takk, Raven. Nå, vær så snill. Ta på de kule romoverrollene deres.